Dette er gutta. Oi, sånn. Og den lyden her, da er det meg, Trond Vattnet Tveiten, og det du hører på er Gutta på Golvet, sending nummer to for Herrens år 2023. Gutta på Golvet nummer to for Herrens år 2023. Og det er egentlig ganske utrolig, faktisk. Det begynner å bli mye på Gutta på Golvet, og arkivet vårt er stort, og lyttetallene våre går opp. Selv om nasjonskomiteen i Bergen MDG ikke er glad i meg. Og det virker som faktisk... Ja, ok. Jeg skal ta presentasjonen først da, folkens. Min alltid evig makker som har med å skape dette her i sin tid. Trond Knudsen! Halloen! Jeg er kongen av syv hav, og jeg er faglig et milfbehandler, og det er helt tatt. Nå er jeg tilbake fra... De sier bare, jeg er faen meg pult gjennom hele Asia og Midtøsten og hele jævla greier. Ja, fy faen, nå skal jeg mekke noen jævlig gode greier ut på laksebord. Ja, fy faen. Nei, det var... Det var jo da feil, så jeg har kun vært i Sunnordland. Ja, til Rogaland, til Boknafjorden. Det er jo nesten samme. Det er nesten samme da. Det er nesten samme. Det er jo bort til Asia, det er jo Rogaland. Ja, nei, det er faktisk bare annet... Det var annet skoglund her... Så jeg måtte invitere Knudsen, siden det er så lenge siden du har vært med på sending nå. Så, ja. Halla igjen, nå var jo alle til greia. Men vet, problemet var at det var på jobb, og det var jo alltid enten dårlig dekning og dårlig vær og dårlige forhold. Og sist jeg skulle, da var jo, det vet jo alle, da var jo så vidt jeg kom inn døren, men da ble jeg for, rett og slett for seg, da kom jeg fra jobb. Ja. Men uansett, back in business. Ja, bra. Det er bra at du kommer først. Ja, selvfølgelig. Ja, det er viktig å komme inn. Komme og være med. Ja, folkens, det er jo det faktisk egentlig utrolig gøy, for at siden sist så har jeg klart at jeg faktisk lurer meg inn i en Woke-debatt med Espen Goffeng. Så nå vil han ha meg faktisk på en podcast. Er det lurt? Jeg tror det. Nei, Woke-debatt. Jeg hadde ikke giddet å synes sånn. Nei, ikke. Ja, altså, er det det han vil diskutere? Woke? Jeg ble litt sånn sur på denne artiklen på Minerva. Liksom, jeg sånn... Woke. Alt er blitt fuckings woke. Det er blitt woke ditt, woke fucking that. Og det er noen mennesker som er sure og gretten og liksom har litt synspunkter på ulike ting. Greit nok. Men saken er det at de har alltid vært der for det første. Og nå kan alle sitte og bruke digitale former, så det ser ut som de er veldig mange. Men altså, diskuterer du liksom kolonitiden? Woke. Rasisme? Woke. Det faktum at enkelte folk først nå får folk gått opp fordi at Rage Against the Machine er politiske, ja, de har plutselig blitt woke. Star Trek har plutselig blitt woke. Fordi de tar opp politiske temaer som de gjorde på 60-tallet. Og på 70-tallet, og på 80-tallet, og på 90-tallet. Men oi, nei, de tok opp politiske temaer om binære folk, og nei, da er de woke. Jeg driter jo hva de mener om Rage, altså, for jeg liker de. Jeg har sett de mange ganger live, og ja, så det kan jo folk mene hva de vil om. jeg har sett de med Public Enemy, det var ikke Perfect or Rage. Woke up, sier jeg. Det hadde jeg aldri giddet å holde på med. Herregud.
Ja, men han er der Gåseng, han er jo litt av en type, så det kunne vært interessant å ta en diskusjon med han. Jeg har vært, jeg kjenner han ikke, men jeg har mye felles kjente som jeg ser debattere med han. Han har jo litt å melde rundt omkring i kommentarfeltet på Facebook og Twitter og you name it. Jeg kunne vært interessant å bare sånn, ja, siden du har hatt tydeligvis en diskusjon med han og blitt kjent med han. Jeg tror du hadde gjort det. Du kunne jo hende du arresterte han litt og satt han litt på plass. Ja, nei, altså, sånne folk som bare er opptatt av sånn identitetsspørsmål og sånn, jeg synes det høres bare så inn i helvete sånn. Fy faen. Jo, men jeg tror jeg skal ta han. Altså, jeg skal få en debatt, men sånn, jeg kan ikke få den. Jeg tror ikke han kommer til å få de synspunktene. Jeg tror ikke han kommer til å få den debatten han håper på. Det, for jeg er meg selv, og jeg sier ting på min måte, og liker ikke det, så kan dere til helvete. Det er sånn har jeg alltid vært. Det er det som har skapt meg bråk med innovasjonskomiteer her og der, egentlig, gjennom årene. Jeg blir valgt på det. Jeg er, hvis jeg ikke liker det, så fuck off. Du er jo en ærlig mann, og det er jo viktig. Ja. Det står jo mye mer respekt av det enn en som bare gjør seg til for å... Ja. Jeg skjønner du går på bystyret. Å nei, vi vil så gjerne. Å, alt er så søtt og så godt. Det er sånn problemet med velgen på politikere i dag. Det er ikke det at jeg ikke mener det samme som du. Det er bare at... Å, herregud, det kan jo være større i debatten om du kjenner Bjørn Tore Olsen. Om at Bjørn Tore Olsen er klar over at du driver og... mobber og plager på hver eneste sending av Gutta på gulvet. Det er jo woke. Det er skikkelig. Det Bjørn Tore Olsen blir sagt på. Det er fucking woke. Men han er jo pornokonger og har til og med sånne sadomasochistiske trekk. Så han liker å bli litt plaget. Han liker å bli litt pisket, sant? Så det er jo mange som har litt utsyn på dette her. Ja, nei, det er misforståelse. Det er det hele Olsen-prosjektet. Det er jo fascinerende med Olsen-prosjektet at du fremstår. Det er liksom har mobbet en 18-19 år gammel ungdomspolitiker, mens jeg tar egentlig også har det gøy med en god venn gjennom mange år som masterboner og fagforeningsmann. Det er liksom, hvis du faen ikke klarer å faktisk skjønne faktisk hva du kritiserer, så kan hele papurt MDG Bergen dra til helvete, men ok, greit nok, de får gjøre som de vil. For jeg er Trond, direktør eller hore, Trond tar deg på ordet. Ja, men det er bra slogan, altså. Ja. Det liker jeg. Det er fint. Jeg gikk litt først for når jeg tenkte på det første. Å nei, endring kommer bakfra. Nei, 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 nei. Vi må bare kjøre på alle gridskanonene med en gang her. Og direktør eller hore, Trond tar deg på ordet. Ja, det er bra. Ja. Siden vi er navnebrødre, jeg har jo egentlig det slagordet der har jo jeg sagt, og jeg har på en måte praktisert det i hele mitt voksne liv. Jeg foreslo i mitt eget parti for mange år siden at han sa første kandidat på listen i Hordaland til Stortinget kunne ha samme slagord. Det var ikke alle som forstod at det var ironi for sin. Så. Men du, gutter, har dere hørt noe? Har dere fått med dere noe vittig? De fraskriver seg sitt eget slagord nå. Hvilket slagord da? Det var et av det, jeg tror det var dette alle skal med, eller det var et, jeg er ikke sikker, nå hadde jeg ikke nettet opp akkurat her. Jeg har lest det på nett i dag, de har jo liksom, nei, det er vanlige folk sin tur. Nei, det har aldri vært vårt slagord, eller mitt slagord, sa Støre. Ja, ja, det var jeg før i dag, tror jeg. Satt og hørte litt på nyheter på NRK i morgen, og leste litt på nett og greier. Og det ble noen debatter rundt om på Facebook og rundt omkring, vet du, sånn. Nei, det er jo for det at de ikke er så populære, og alle sliter med økonomien og det er krig. Og jeg mener, så er det ikke alle med likevel, da? Er det sånn? Nei, man, se om vi er klar. Nå vil de rett og slett ikke lenger bli assosiert med vanlige folk, for det er blitt for belastende. Og vanlige folk har fått for store problemer. Det er jo ganske fascinerende. Jeg tror egentlig at alle skal med og være slagordet for svingersklubben til Per Tore Olsen. Men det er jo Bjørn Tore har jo all grunn til å saksøke det, for det var jo opprinnelig svingersklubben til Bjørn. Ja, så er det jo en eller annen skrape som har fått øynene opp for det slagordet som har bare tatt det, liksom. Det er riktig at Giske ikke fikk lov til å komme inn, for de var vel til og med vulgær for de standardene der, så det er ikke bare stjalt trademark av slagordet, det er det riktig du sier da, men ok, jeg er ikke 100% sikker på historien. Men...
Nei, altså, det jeg har hørt var jo at den kvelden så sto Trond Knudsen i døren på svingersklubben til Bjørn Tore Olsen, og der slipper alle inn, for å si det sånn, på det her og der. Ja, men det skal lov da. Giske kvot, så skal faktisk til med Trond Knudsen satte foten ned, liksom. Ja. Men du får ikke, du faktisk får drøy. Det er jo første gang i andre historien. Ja, nei, altså Giske kommer inn. Nei. Eller du rett og slett, stoppet giskifiseringen der og da. Giskefiseringen, der stopper vi, der avslutter vi. Den skal ikke inn i kirken her. Men jeg må jo si, ikke bli alt for alvorlig, men jeg må jo bare si her innledningsvis at Rødt har jo vært fullstendig på jordet de, ikke bare siste dagen, men siste året egentlig. Ja, så var dere debatten i går. Ja, og ja, den debatten, altså det sykeste noensinne har sett, da står det altså to mennesker fra, hun ene påstående ikke var fra Rødt, men det er jo opprinnelig det da. Og så har de noen sånne der forvaklet syn fra en eller annen studiering, så de ikke klarer å forklare, så kommer de med de sykeste sånne der konspirasjonsteorien om hvordan verden henger sammen. Det er jo helt skremmende å se at som han er der Raymond Johansen i AP helt riktig sa det, at nå er det full symmetri mellom det Rødt mener og det ytre høyre i Norge mener. De er akkurat samme konspirasjonsteoriene. Jeg har det samme problemet med Rødt som han og Fremskrittspartiet. Det er sånn, i Fremskrittspartiets verden så gjør USA aldri noe galt. I Rødts verden så gjør de alt galt hele tiden. Så de skal alltid være på motsatt side av USA hele tiden. Uansett. Denne krigen her er faen ikke noe jævla lek på en sånn her studiering for folk som har røykt trusene til Torstein Dahl, altså. Dette er det ekte sivile og barn som blir drept hver dag i Ukraina. Ekte mennesker. Altså, det er faen ikke noe gøy. Ja. Det er en teori som de sitter og runker med på en eller annen jævla studiering de holder på med. De er jo forstendig idioter, hele gjengen. Det er jo... Men Moxnes var tidlig ute i morgen, så jeg så, da hadde han en lang greie på Facebook, og han var jo ganske klar at han var uenig med det, og Mimir også. Mimir hørte på, leste noe eller hørte, og han var ganske grei at dette går ikke. Mimir har i hvert fall en evne til å kunne endre meningen og se at ting er galt. Og det er jo faktisk Mimir. Mimir er jo kul, han er god å snakke for seg også, sant? Altså, det er jo en overrekt. Det er mange stolte sin historie som er god å snakke for seg. Det er ikke akkurat et godt argument, men han har evne til å reflektere litt over ting og endre mening, det har han. Ja, og det er flere sånne veteraner i Rødt også som har stått opp mot den gallende gjengen som dessverre har innehatt det offisielle standpunktet til Rødt. Og har sagt at dette har jo faen med ingenting med NATO og USA å gjøre. Det handler om at uskyldige folk som kjemper for livet, og alle har selvfølgelig rett til å forsvare seg mot en okkupant. Ja, altså, men det er jævla pisteorien at nei, krigen i Ukraina eksisterer fordi at NATO tjener på det. Hva i helvete så feiler de? Er de tilbakestående? Altså, det er jo faen litt sykt. Det er jo psykopatstandpunkter. Altså, hvis den gjengen der, altså, hvis de skal holde på å være løpergutter for fascister, så kan de ikke godt endre navn fra rødt til brunt, altså. Eller de kan bryte ut av rødt og kalle seg brunt, og så kan de starte en egen allianse med sånne ytre høyre. Det der er pisspreik. Og så skal Mimir ha honnør for at han et år etter alle andre klarte å lande på at våpenstøtte er rett. Og jeg skal også rose Lysbakken etter. Han har vært jævlig tydelig. Ja. Og forsvart Ukrainas og får våpenstøtte og deres rett til å forsvare seg. Men altså, det var jo et freakshow uten like denne debatten. Og jeg hørte også Dagsnytt 18, og en av de rødt politikere satt i bystyret i Oslo,
opprinnelig var fra Iran, så sitter han faen meg i debatten og sammenligner Raymond Johannessen med prestestyret i Iran. Nei, hvorfor takker jeg si så? Det regimen som er flyktet fra han. Jeg vet du hva, nå må du faen meg ta deg sammen. Altså det er greit. Bare fordi du er fra Rødt, så kan du ikke komme all slags mulig syke ting, fordi du er så jævlig alternativ, altså. Må de faen meg ta kjent. Jeg har en ting å si til han før, og det er... Det er jo det. Hva skjer? Ja. Nei, men det er jo det jeg ser på. Det er jo det at de har noen sånne utskudd og steigene i kulissene, selv om de ikke har noen makt, liksom, så er jo det en del av det, en fraksjon i det partiet som er liksom steigene fant, sant? Det er jo det jeg ser. Og så er det jævlig vittig da, for steigene var ikke han egentlig fra, det der er jo RV og AKP ML som ble slått sammen, og de der AKP, var ikke de var jo sånn, var ikke de sånn kinakommunister i sin tid, da? Jo, da visste han gjør det. Og de var jo ikke enige med Sovjet og Stalin og den gjengen. Men nå er de plutselig så jævla på nett med de. Sant? Og det er jo greit, det er jo ikke Sovjet lenger, men han, Putin, han er jo samme ulla. Sant? Ja. Men det er jo ikke bare utskudd, det er jo Rødt sitt offisielle standpunkt per i dag, selv om mange har sagt de vil snu. Så det er jo det de mener, imot våpen. Ikke følge Moknes på en svær greie han skrev på Facebook tidlig i morges. De var de støttet Ukraina sin rett til å forsvare seg, det var ikke måte på. Så jeg tror det kommer til med. Jævlig intern oppfoster nå. Ja, men de er jo, offisielle standpunktet deres er jo at de er imot våpenstøtte til Ukraina. Og da er jo realiteten, vil jo da vært at de hadde tapt mot Russland, ikke sant? Så det er jo ikke noe, altså du kan jo, det er jo helt latterlig å si at du støtter motstandskampen, du er imot våpenstøtte. Det er jo selvmotsigende som kan få blitt. Ja, de kan gi deg hjelmer og soveposer og... Ja, likunderlag, det hjelper jo veldig. Det er en ting jeg gleder meg til, folkens, som har spyttet den her, det er jo faktisk landsmøtet deres. Ja. Hvordan jeg leser rødt folk, dere diskuterer dette frem og tilbake nå på nett, det er jo noen, jeg kjenner jo, jeg har drevet politikk en stund, så jeg kjenner de personene som ble med i RV på 90-tallet og fortsatt er med og er imot, som er støtter nektende salg av våpen og alt mulig dill og dal. Så det kan bli et veldig artig landsmøte her, så det er egentlig bare å finne, gudskjelov, håper det streames flere, og bare finne om øl og popcorn, for de kommer til å... Ja, her kommer det hammer og sigd opp i det ene og det andre. De kommer til å slå hverandre med hammer og sigd. Men folkens, skal vi gå videre? Og vi kan sitte og hamre løs på rødt i timesvis her, egentlig, og det er egentlig... Vi har sagt vårt, ja. Ja. Vi må faktisk... Vi har fått beskyldning hele tiden, at og det er bare menn som kommer til, menn og grisepodcaster, ekle menn, grisepodcaster. Grisemann. Men folkens, vi skal drive faktisk reklame for andre podcaster nå, det er ikke ofte vi gjør. Vi har ikke, til og med podcast vi ikke har hørt, men det er du som fant den her, Anders. Dette her er et konsept som jeg synes er fantastisk. Det første er dette her, i stedet for gutta på gulvet, så er det dame på gulvet. Eller kvinner på gulvet. Skikkelig for kvinner i anleggsbransjen. Ja. Julie og Pia Victoria som startet podcasten Morgenmus. Jeg jobber i anleggsbransjen og er vant til griseprat. Vi måtte selvfølgelig på beina og selv sammen legge inn hilsen. Nyheten her stod i Rana Blad. Så jeg måtte selvfølgelig gå inn og gratulere damen i Rana Blad. Jeg synes det er kjempetøft. Jeg gleder meg. Jeg hører hva dere har å presentere, og det har vært veldig morsomt at vi skulle lage en felles grisepodcast sammen en gang. Ja. Ja, men det klarer vi. Ja, og dette er nydelig, og dette er jo, som du sier, damer på gulvet, de jobber i anleggsbransjen, begge to. Ja. og spiller på morrabrød, så bare lager de en morramus, liksom. Det er jo en jævlig bra konsert. Det er jo fantastisk. Ja, jeg har ikke hørt på dem, men jeg er jo veldig spent på hva de egentlig snakker om, og jeg synes jo det er
det kunne godt vært mye mer damer i andagsbransjen og sånn. Men at de, nei, altså at de spiller på liksom litt sånn macho greie og lage sin egen podcast, det synes jeg er. Og det er jo nordlendinger også, tydeligvis. Det er Rana Blad som har kommet med saken. Så de er sikkert, skal sikkert være jævla grove i kjeften, disse her. Det vil jeg tro. Men jeg har jo jobbet i vannsdominerte yrker på sjøen. Og jeg har jo også jobbet i hotell og restauranter. Der er det jævlig mye rart. Det vet jo dere, eventuelt, i hvert fall Trond, så har han vært innom litt. Så, greiene, for mange år siden så jobbet jeg i Hurtigruten en par år. Og da var jeg på Midnatt Sol, ny båt. Vi var på noe sett en promotion-tur til rundt i Europa, når båten ble døpt i Hamburg. Vi lå i Hamburg i 5 døgn, og der tok vi fri annenhver kveld, kruet på bord. Så vi gikk på byen. Det er veldig strengt på sjøen, og spesielt i Hurtigruten. Altså, lukter det lett og lader, så er det foten i ræven. Men vi fikk disp siden vi hadde jobbet mye og sånt, og delte kruet i to. Meg og en gjeng med karer, jeg husker ikke helt, styrmann, hotellsjef. Vi var en 5-6 karer. Vi gikk jo selvfølgelig på Reeperbanen, og der, for de som har vært i Red Light i Amster og på Reeperbanen, vet jo hva dette er. Så vi ender inn på et svær klubb der, hvor det foregikk et show, live show på scenen. Og vi stiller oss litt sånn diskret i en krok og flirer litt av dette her, og var godt sliten og drikker en øl og alt er vittig, sant? Og så var det da to flotte mørkhudete kvinner, afrikanere da, som var på scenen uten en tråd, og en svær hvit fyr. Mannen var fysisk stor, og han hadde da et utstyr som, ja, Olsen hadde blitt sønlig. Dette står vi og ser på, og disse kvinnene fikk han i alle tilgjengelige kroppsordninger. Hvorpå vi hører fremme, helt fremme fra scenekanten, nei, ho, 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 to kvinnestemmer, så hyler og skriker på nordnorsk. Nei, fjå, for en liten kuk han har. Han snakket jo sannsynligvis engelsk eller tysk. Han ble mann, han mistet fullstendig fatninger. Showet gikk, ble bare tull, og det kom to svære dørvakter og klappet tak i de der kvinnfolkene og bar de ut. Det var jo da to av servitørene som jeg da, som restaurantsjef, hadde ansvaret for. Det var litt vittig da. De var drøye i snakketøyet. Men de var jo nordfra, og det har jo litt med saken å gjøre, kanskje. Ja, nå skal jo snart Bjørn Olsen også skal ha sin egen krus bak, i samarbeid med det der Color Line. Det heter selvfølgelig... Muskrus? Ja, Love Boat, selvfølgelig. Love Boat, muskrus. Man har underholdning hver kveld, og vifte med kuken, og bare trekke folk opp på scenen med kuken. Bare sånn, gjør kuken sånn krok som at dra folk opp etter på scenen og alt mulig. Så kan jo han bruke så lang gang. Ja, det er liksom ikke kan folk, det er litt konsept det å først bare gå på kuken hans i land og på sightseeing. men hør, har du sendt de der damene en melding, eller har du bare skrevet en hilsen, eller har du snakket med de, Trond? Vi skrev faktisk en hilsen inn på selve Rana Blad. Det er faktisk en hilsen inn der. Så får jeg se da om de leser dette her, for liksom, dette er jo små lokalaviser, så folk leser og hvem vet, kanskje de hører på en sending her, hvor det var kjempemorsomt. Folk på golvet, altså jeg har jo vært på en del seminarer i Arbeidsmannsforbundet, og det kan jo gå ganske vilt. Altså, når vi sitter i baren på kvelden, så går praten ganske, ganske spennstig noen ganger, og alt fra folk som jobber på gulvet har vært gjennom det ene og det andre, kan du si da. Ja, så det her kunne vært egentlig ganske morsomt. Men jeg vil jo tro at, som du sier, ja, og det der Arbeidsmannsforbundet, det er jo, der tror jeg det kan være en del røffe slag ut på kveld på et seminar eller på et møte. Jeg bodde jo på Svalbard noen år, og der er det kun én fagforening, enten du er i hotellbransjen og turistnæringen, eller du jobbet i gruvene. Der oppe er det kun Norsk Arbeidsmannsforbund som er. Så der var alle som var organisert. Ja. Og der oppe var jo det litt spesielle forhold med tanke på at der var det fest, så var det fest. Altså, sant? En flaske brennevin kostet en 100-lapp den gangen, så det var liksom ikke så nøye om du... sant?
Så det är ett tänk jag ser för mig min erfaring med arbetsmarknadsförbundet är i varje fall då att det är en ja en röff gäng. Eller var ju LO i fjol arrangerade det där. Det är en sån jättestor konferens vart då. Jag tror kan heta för nog LO konferensen eller ett land grejer då. Så det Sørmark, ikke det det? Ja. Sorry, har du invitert noen fra arbeidsgiversiden og en eller annen fra der, jeg tror det var de der Virke eller noe sånt. Så var det en der i alle så ut på kveld, og det fyrt ned en sånn der, han er gjesten fra Virke. Jeg har så utsatt jævla ytbetryne. Det er helt fantastisk. Han ble dømt nå faktisk og fikk en bot etter det neste, så... Det er helt utrolig. Det er fantastisk. Det kan jo være at han har grunn til å bli provosert, men jeg vil ikke oppfordre til vold, altså, for all del. Men det er jo typisk. Ja, Vi bør faktisk egentlig sånn på natten her også ta oss og gi en liten hyllest til en annen kvinne nå, og hun har jeg snakket om før. Jeg bare fant saken her, og Lise Klaveness spiller til valg om plass i UEFA-styret. Egentlig driter jeg på hvem som blir valgt i styret og støl, men jeg vil gjerne at fotballpresident Lise Klaveness skal velges UEFA-styret. Skal man rydde opp i UEFA? Vel, Lise Klaveness. Ja, det er... She's the one. Hun er, ja, det er fantastisk bra. Ja. She's the fucking one. Ja. Vi må si som Bjørn Olsen alltid sier. Vi må begynne innfra. Ja. Vi må ta det fra innsiden. Nei, for å være seriøs. Jeg synes det er ikke for å sånn, seksualisere saken. For jeg har sagt mange før. Vi støtter jo Lise Klaveness fullt ut. Og jeg synes det er jævlig bra at hun har blitt foreslått til... til UEFA-styret. Og som sagt mange ganger før, hun er en dame som har utrolig mye for seg, alltid noe fornuftig, kommer med veldig mye å si, og som alltid har møtt motstander, en eller annen mann som er en jævla løk hele livet, til og med når hun var sånn fotballkommentator. Jeg synes hun var en kjempedyktig fotballkommentator, for hun kom med saklig og grei informasjon. Ja, kommentering da, men så er det jo alltid sånn en eller annen løkrull som måtte skrive i avisen at hun var alt for stygg til å være fotballkommentator, en eller annen sånn idiot som kommer og sånn pisser der og der. Så at så at Lise Klaveness har klart å sparke ned de der alle, tenk på alle de jævla idiotene hun har truffet på opp igjennom, og blitt utsatt på. Men likevel klart å takle hele gjengen, grisetakle de, og komme seg videre opp og frem og bli til slutt fotballpresident og nå forhåpentligvis styrmedlem i hvert fall. Det er fantastisk. Og jeg bare sier igjen, du må bare stå på Lise Klaveness. Vi støtter deg 100% jævlig bra. Ja, det er kjempe. Ja. Det er helt topp. Vi må faktisk snakke litt om menn, og vi skal faktisk være litt alvorlige når vi snakker om menn. Vi må faktisk, altså, ikke det alvorlige tema, men vi har jo ofte, vi sitter jo ofte her og gjør narr av liksom toxic masculinity, eller ja, litt sånn idiotmaskulinitet da. Ja. Ja, for det er en del menn som tror de kan oppføre seg akkurat takket sånn som de vil, og at de har tapt i samfunnet for det er kvinner for rettigheter, og at livet er liksom vanskelig for det de blir motsagt, og for det er homofile og transseksuelle, og bla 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 bla. Sånn. Det er virkelig vondt og hardt og vanskelig. Og jeg sier sånn, jeg har ikke noe mot at man diskuterer god mannspolitikk, og det er faktisk viktig. Det er menn har kommet etter på en del felt. Selvmordsstatistikken domineres av menn. Mm. Og psykisk helse og menn snakkes ikke om så mye. Når menn blir gjort overgrep mot menn, så blir det lettet som en vits. Selv om det er også ganske alvorlig. Og det er ting vi bør diskutere. Mm. Men dette her blir da dominert av folk. Da finner du at de skal bruke Patrick Bateman som forbilde. Og vet du hvem Patrick Bateman egentlig er? Nei, jeg vet ikke. Så er det hovedrollen i boken American Psycho. Ja. Som er en bok som absolutt ikke er så veldig pen. Og ikke akkurat er en feminist-bibel, for å si det mildt.
filmen er litt annerledes, for det blir jo det grunnen til at jeg nevner filmen annerledes, at filmen der blir ofte han fremstilt litt mer som en patetisk personlighet type, kan du si, sånn en person som nesten har lyst til å kvele en annen person for det er et businesskort. Altså, det er den ting i filmen som gjør at du kan se filmen på en litt annen måte enn du leser boka. Men likevel, folk får ikke med seg helheten og fremstar bruddstykken her og der og blir dette her som en slags fuckings idol. Mm. Og folkens, ja. De spørsmålene, er det nytt manskulitet mannsideal som har fått fotfeste, eller er det egentlig en rot om hjelp? Hva sier du, folkens? Jeg tror det er begge deler. Ja. Faktisk. For det første så er det dette blir sånn TikTok-greier, fordi at unge presenteres for... Altså, de presenteres jo hele tiden på sånne filmklipp. Man vil ha en gangster på film, der liksom, de bare ser et minutt som er bra på en scene, sant? For ikke skjønner helt hvor dette opprinnelig kommer fra og sånne ting. Men jeg tror jo det er et eller annet med... menn, og som du sier, at mange føler seg som tapere, og så er det fort gjort å få en sånn en sånn veldig usympatisk som en sånn motkultur da. Ja. Jeg tror litt der ligger at mange unge menn leter og veldig etter i en litt sånn politisk korrekt verden da, så leter nok mange etter et eller annet forbilde som ikke de finner, og så ender det kanskje opp mange tilfeller at det er noe sånn dette her, altså dette forbildet her, det er jo sykest alt, det er ikke en ekte person engang, det er en fucking terien film, det er jo tragisk, det er jo så utrolig trist at ikke de engang forstår at dette er jo bare en figur, det er jo ikke et ekte menneske. Men du er både her, han er løken som ble pågrepet i Romania. Det er jo helt krise. Ja, så må jeg liksom si at mange foreldre som er veldig oppegående ressurssterk og sånne ting, på å si som et sjokk oppdaget nærmest at sønnen de har drevet og sett på han er løken hele tiden, har spydt ut med all slags mulig kvinnefintlige drit. Og rasistiske ting og sånn, ting som er verdier som disse foreldrene overhovedet selvfølgelig ikke identifiserer seg med. Det er jo et eller annet med unge gutter som føler seg som åpenbart som jævla tapere, og som i desperasjon etter noe, et eller annet forbilde, griper tak i sånne ting som dette her. Og så er det jo bare tragisk at det er at det er ikke en ekte, i dette tilfellet, det er ikke en ekte menneske engang, det er en figur i en film. Altså, det er jo trist, vi kan le av det og sånne ting. Men jeg mener faktisk at man må begynne å ta dette her litt på alvor. Hva er det så, hva som skjer her? Altså, det er jo opp gjennom barneskole, så er det alle skal med og alle skal inkluderes. Ja, ja. Men så skjer det et eller annet i de ungdomsårene, det sklir helt ut. Totalt motsatt vei, og det er liksom ok med rasisme, og du vet jo også, kjælsoren i skolegården, det er jøde og hore, sant? Altså, hva er det som skjer? Dette må man ta på alvor, for det er jo et eller annet som er feil. Visst er det det. Men vet du hva? Jeg tror jeg har nevnt ham før. Det er en fyr jeg har følt litt med på. Han har vært med i podcaster og med forskjellige og brukt innimellom. Han var med i en sånn serie. Jeg så ham på et eller annet her. De har laget en serie her for en tid tilbake via en av de der greiene om høyre ekstreme. De gikk gjennom alt fra nordiske motstandsbevegelsen til alt slags greier. Og der er det en kar, vet du. Han er jo da journalist og forfatter, en som heter Lasse Josefsen. Jeg kjenner han ikke så veldig godt personlig, men jeg har nå hukket opp med han på Facebook. Og han skriver veldig mye. Og han brukes i dag altså av alt når det gjelder incels, det vi snakker om her, type Andrew Tate. Han er jo da ekspertkommentator på de tingene og har følt med dette og skrevet bøker om det, og resten av pressen i Norge, de store mediehusene, de konsulterer han altså når de skal. Og nå er vi ikke rett inn på Facebooken, for 4 timer siden så skriver han her, noen av disse autosante nyhetsbrevene fra Andrew Tate som ramler ned i innboksen min, ser litt merkelig ut.
hans nåværende situasjon tatt i betraktning. Sant? Så har da Andrew Tate, han er jo på for det om han nå altså sitter i varetekt i Romania. Så fortsatt så spyr han ut og har følgere på da. Og her har da Andrew Tate skrevet det, og dette er jo kommet ut i dag. Look back a year from today and ask yourself how far you really progressed. Mark down what you have changed. Concrete changes, none of this have a better mentality nonsense. Real change. Write it down. You fail, haven't you? Face reality. Do not waste this year. Jo, men det er... Jeg må si det. Ja. Ja, nei. Det er helt... Jeg er så mye av sånn måte man egentlig... Nå avbryter du litt med andre, men blir det folkens... Uansett, det her dreier seg liksom hvordan man egentlig ser at menn skal lykkes. Menn skal egentlig allerede tidlig alder ha knurt masse damer, ha stor suksess på kjøkkenfronten, og om å gjøre å ha mest mulig shiny fuckings gode ting, og være på toppen av samfunnet. Hvis du ikke er det, så er det ikke man. Når man sprer disse idealene som en slags norm av hvordan man skal være vellykket, selvfølgelig er mange idioter dukker opp. Det er guttene her som frustrert studenter som er 21 år gammel og jomfru. Han har ikke hatt noe med å gjøre med en jente, hverken kroppslig og emosjonelt, siden før pandemien. Ok, det er selvfølgelig utrolig kjipt. Så når jeg ser bildet av fyren, så ser han ut som en helt vanlig ung mann, så hvis jeg skulle bytte det med å si. Men nå vet jeg ikke hvordan han er innvendig, og det kan godt være det at, så klart, av og til så tar ting tid, du møter ikke den rette personen. Jeg møter ikke den rette kvinnen før jeg var litt oppe, godt opp over 25 heller. Kjipt. Vanskelig. Det er ikke faktisk alle kvinner politisk korrekt eller feminister sin skyld. Nei. Nei. Så det er akkurat der jeg faktisk støtter sliter. Det er kjipt. Men kanskje dere burde få en andre mekanisme på å få dette her ut, og kanskje bearbeide på en litt annen måte. Det som skjer med likestilling og feminisme er at du er ikke sjefen lenger. Kvinnen er sjefen over sitt eget fuckings liv. Ja. Vi er borte fra den tiden da kvinner måtte søke tillatelse for å ha bankkonto, måtte ha den gjennom mannen sin. Vi er borte fra den tiden. Vi er jo ikke i Saudi-Arabia, vi er jo i Norge. Så ingen skylder deg en fuckings dritt, og selvfølgelig, det kan være kvinner som er ganske kjipe og såre følelsene dine. Det er en hard del av livet. Det finnes nok menn som gjør det samme også. Så hvis du forventer noe perfekt liv, nei, du får ikke det. Ja, altså helt klart. Det er jo, altså, men det er sant, altså, som du sier, du kan liksom ikke skylde på alle damer, og jo, det finnes kjipe damer, det gjør det. Absolutt, men du kan ikke, akkurat som du sier, det finnes kjipe menn, absolutt, men du kan liksom ikke bare drive for det at liksom du mener at det er et eller annet i veien med feminisme eller sånne ting, så kan ikke du gå på byen og prøve å dope ned damer og holde på å tro at de er en av levende sexdukker. Altså, da må du heller faktisk melde deg inn i en eller annen studentforening eller begynne å sosialisere deg på en helt normal måte med andre mennesker, så vil du etter hvert oppleve at du møter en eller annen som har et godt øye til deg, sant? Det handler jo om, altså, og vi som liksom hadde det veldig gøy, jeg skal ikke skryte av meg selv, men hadde det mye gøy på alle måter i 20 årene og sånn. Det handlet jo om å være sosial ute blant folk. Engasjere seg i et eller annet. For min del ble det politikk, men altså, du kan idrettslag, studentforening, et eller annet der du møter veldig mye mennesker, så vil jo på en måte ting skje da, sant? Men du kan ikke bare sitte hjemme foran en PC og være sint og føle deg som en taper. Og du er ikke en taper heller hvis du mislykkes. Tror du gangene er alle de gangene jeg prøvde å sjekke om damene det gikk bra? Nei! Ja. Tror du gangene jeg egentlig skulle ønske det fikk den damen, og det gikk det var en annen person som fikk en ja, that's the fucking way of life, get fucking over it. Det er liksom så jævlig enkelt. Det er akkurat det, og jeg også, og det har vi alle forsøkt oss på, totalt håpløse kjekke replikker jeg har ikke snakket om det på gutta på gulvet, hvor dårlig kjekke triksene våre var, fullstendig håpløst
og prøvde å være mystisk, gå i dress og på fest og være mystisk og sånn wannabe intellektuell, og det er mye rart man har gjort i ungdommen, så i dag bare litt sånn pinlig å tenke på. Men sånn er livet når du er ung. Altså, det er en bratt læringskurve. Ja, det er liksom, det sånn er det å være menneske, og det er liksom, vi kan jo bare innrømme det. Altså, derfor når man er ung og viril, så handler det jo veldig mye om knulling, da. Og liksom få seg noe, eller, ja, sant? For helt ærlig, så hvis vi er ærlig med oss selv, så er det jo sant, men du får jo det til slutt hvis du bare rett og slett sosialiserer og oppfører deg på en normal måte blant andre mennesker, så får du oppleve det, men du kan ikke gå rundt på byen som en sånn der steroidetulling som tror du kan dope ned folk og holde på med sånne her ting som har kommet frem her. At en del unge i dag holder på med da, i frustrasjon for at, over at damer flest på byen ikke er pornostjerner. Altså, det er jo en del med, som har et totalt forvaklet syn på det aller meste. Men det har jo helt sikkert med internett, media og påvirkning fra type han der Andrew Tate som vi snakket om og sånne ting. De har ingen personlig erfaring. De får det med seg rundt omkring fra all slags kanaler, og så tror du det er sånn det skal være. Jeg har et par triks på veien. Første, le deg selv, men samtidig vær seriøs. Ja. Ikke vær så jævla fucking selvhøytidelig, men vis at du mener alvor. Så enkelt og greit. Ja. Og noen ganger så funker det, og noen funker det ikke, men altså, tør å le litt av deg selv, for liksom, livet er ikke så bunnseriøst hele tiden. En gang jeg på å si en dame inviterte meg med hjem når jeg var i 20-årene på fest, var det en gang da hadde jeg vært på skitur, gått over vidden i byen på ski og var egentlig sliten og lei, og så var en kamerat, bli med da, faen drit greit, sa jeg, og så gadde jeg ikke gå hjem og dusje en gang, så jeg bare kjøpte noe øl, satte på en fest i en sånn svett jævlig ulltrøye og var liksom ikke på sjekkeren i det hele tatt, tvert imot, og da kommer selvfølgelig en dame og setter seg rett i fanget på meg og bare, hei liksom, fordi at det så litt sånn avslappet ut og litt sånn ikke, mens de alle, flere andre på den festen og sånn der på sjekkereplikker hele jævla tiden og sånn. Så det handler litt om det, at ikke gå rundt med som en sånn her levende ståkuk hele tiden. Nei, men du så sikkert litt mandi og Lars Månsen-aktig ut, sånn, etter å ha gått på ski og svett. Og, sikkert ja. Et eller annet motkultur mot den festen. Det hadde vært en greie sånn likte. Men at det bare, ikke ta deg selv alltid så jævla høytidlig, slapp litt av, og ikke rundt som en sånn levende sjekkereplikk hele jævla tid. For det funker ikke, mine venner. Det kan jeg i hvert fall slå fast. Ja, jeg synes det er best å bare være seg selv. Men, selvfølgelig, hvis du er et skikkelig rævhold, så kan jo hende det lurt å gjøre et skuespill, da. Men sånn i utgangspunktet, så må jo man være seg selv, så det er greia. Vi må jo faktisk ta, og vi er jo så harde økonomiske tider, og jeg må si den personen som fant av det greiene her, damn. Du får med liksom partneren din på sparing, så, ja, vi må kutte ned på de tingene der, vi må gjøre sånn, og hva skal bolig, jeg hadde jo vennepar som hadde funnet at de skulle slutte å røyke, for å motivere seg til å slutte å røyke, så la de pengene opp i glass, og, det, sånn, og så liksom, etter flere uker så de egentlig hvor mye penger det ble, da. Mm-hmm. Altså det de ellers ville brukt på røyk? Ja, og det ble jo selvfølgelig ganske fort mange penger på røyk, er ikke billig? Ja. Men her er, herregud, jeg beklager Dagblad, men det var dere som måtte skrive om denne saken her. Fanny og Jesus, de har gjort noe annet. De har gjort noe helt annet. Nei, jeg vet ikke helt hva jeg skal forklare det her, men de har lagt penger i krukken hver gang de knuller. En 50-lapp i krukken hver gang de hadde sex. Nå har det blitt til 12.000. Fuck it, ass. Ok. Det er friskt. Hæ? Ja, det er friskt. Å, kjære, vi må hjem. Husk, vi kan ikke gå på byen i kveld. Vi må hjemme og spare til den nye båten. Damn! Vi må se på trynet på bilen. Du, dama ser veldig fornøyd ut.
Ja. Og han ser ut som, å herregud, jeg trenger meg faktisk ferie til all den knullingen. Og så har du selvfølgelig, så har du selvfølgelig Dagbladet under overskriften. Bra. Bra. Bra for pungen og kjærligheten. Bra for pungen og kjærligheten. Selvfølgelig måtte Dagbladet spille på pungen når de hadde mulighet. Men Dagbladet har jo vært oppe mange ganger både her og i andre fora. Det er jo blitt kjære aktuelle rapport for tiden. Det er jo bare... Men Anders, det var faktisk lokalavis i Grenland en gang som har tatt det enda bedre, for det var et visst at en fyr hadde kjørt for fort, så det bilen stoppet, politiet stoppet et kompensjon når dama lå og ga han en blowjob. Så tror jeg bare, de måtte svelge en bot på 20.000. Ja. Før når denne der strippeklubben var i byen, jeg husker ikke hva den het en gang. Dreams var det han het? Ja, så var det stadig vekk et eller annet de hadde, eller det var et eller annet de fikk påpakning for et eller annet greier da. Så var det selvfølgelig alltid Behea sin overskrift og alltid Dreams fikk på pungen igjen. Behe hadde jo overskriften dro frem løket til dansende frøken. Ja. Så var det for langt. Ja, sånne ordspill er jo litt vittig. Husk, dere vet Finken borte. De, i gamle dager hadde jo de Hardangerøl på tapp. Det var jo et eget bryggeri en periode. Ja, ja. Og de hadde jo et svært skilt på utsiden. Og med tanke på hva, altså, for å ta det med en gang, på ingen måte homofob, men de hadde jo humor der. For da hadde de et jævlig skilt på utsiden, så sto det, kom innom for en duggfrisk haring. Det var, synes du, det var jævla bra. Det var det, nei. Men som sagt før, det er noe i trange tider, jeg synes like trange tider, det gjør Bjørn Tore Olsen. Ja, ja, ja. Så jeg mener, jeg lurer på hvor mye han her da, han tjener jo faktisk hver gang han finner frem utstyret sitt da. Men, ja, han skal sprute rødt til nye med høyt på målingene, han så greit det. Ja, ja. Det er liksom bare sånn, han har sånne 4-5 sånne rødt-fløppere, så han gir han en sånn halvveis blowjob hele tiden, og så akkurat på valgnatten, når rett før de skal tenne opp stemmene, da bare, da liksom bare spruter han rødt, så opp på liksom 36,5 på meningsmålingen, liksom. Det er... Jeg skjønner godt hvorfor han tidlig ordfører, han er byrådslederen for Arbeiderpartiet, livrett for Bjørn, for lik med rødt i kommunestyret. Tenk hvis Bjørn Tore Olsen skal komme og lede forhandlingen i neste periode. Han kommer inn der med Monica Mil for budsjettforhandlingene. Og vi har, her kommer vi på hard valuta, så kommer han inn og så slenger han ned. Liksom Monica Milf blir ansatt som politisk rådgiver for Bjørn Tore Olsen, og noen andre politiske rådgiver, de kommer jo med sånn Pepsi Max og litt sjokolade til disse her byrådene under bystyremøtene og sånne ting, men til Bjørn Tore Olsen så ser du bare Monica Milf forsvinner under benken liksom, og bare går litt opp og ned liksom. Det er liksom, det er en del av hennes måte å assistere Bjørn Tore Olsen på liksom. Man skulle være Kristian Valen som miljøvakt var kanskje der han tok og kjørte litt langt på, men ok. Ja, sånn. Jeg kom på en gammel historie når du nevnte hun som var under bordet til Olsen. Jeg, for mange år siden så var det noen kompisar meg som reiste til Nordheimsund på dans. Det var fest. Det varte ikke så lenge, for det at det ble jo selvfølgelig, det var ikke så velkommen noen karer fra Laksevåg, sant det? Så de hadde kjørt med en eller annen Toyota Hiace eller Ford Transit eller en eller annen varebil. Det var 6 seter. Jeg trenger ikke sin navn i tilfelle noen skulle finne på å høre på det, men da en av mine aller beste barndomskompiser, fortsatt en god kompis. Han var en skikkelig røyver i gamle dager. Har på festen, tidligere bokser, og var litt sånn tøffing på byen og rundt. Han
han satt då i baksätet och fyrte och det slås lite in i några så de måste sticka. Så hadde, var det då en som sagt, de har jag tror de hade en ledig plats eller två i bil. Det var kanske fyra, jag vet inte, men i alla fall så han i baksätet då med systern till vedkommande chaufför. Och de började då rota lite. Och så när de kommer upp på Kvarmskogen så står där en kar och hajkar. Och han chauffören han stoppar, det var ju kväll och höst där och så det var ju hyggligt. Ja, hvor han skulle? Nei, han skulle til byen. Ja, men det greit. Det skal nå vi også. Vi får sitte på. Men det de fremme i bilen ikke hadde fått med seg, var jo at Eriken satt med buksen på knærne og søsteren til hans sjåføren og satt og gjorde jobben sin, kan du si. Og han var kønn. Han kom på Kvarmskogen. Jeg tror han hadde bedt om å få gavene i sammenhengen. Han hadde fått fullt live-jobb i baksetet. Jeg må fortelle en kjapp historie om, om Ingmar Jones faktisk. Da han Ingmar Jones var sånn stortingskandidat for mange. Det heter ganske mange. Til å bare føre for Bergen, var det den? Ja. Ordfører han vært faktisk. Han har vært ordfører. Så var han stortingskandidat. Han satt på Stortinget i en periode faktisk. Men det var en gang han hadde med seg som politisk rådgiver i valgkamp et eller annet greie hele dagen de var rundt i hele fylket og var tilbake i Bergen sent på kveld, og så sier Jonesen Tone, ja, jeg skal selvfølgelig ta og kjøre deg hjem, hvor du bor henne? Nei, jeg bor på Nordnes. Åja, ok ja, nei, så sier så tenkte Jonesen da liksom at faen, ut på Nordnes det er jo horestrøket og alt. Det kommer ikke til å ta seg ut at noen ser ordføreren kjøre utover der med en yngre dame på passasjersiden. Så sier han liksom, nei faen, hvis en har fått ta bilder, det er at da finner de på en historie. Så sier han til dem, nei, du får ta og krype ned på gulvet foran i bilen. Så i stedet for at det var bare å kjøre ut på Nordnes med en ung dame, settende pent og pyntet ved siden av seg på passasjersiden. Nå sitter hun på gulvet med hodet som skrittøyde. For det ser jo mindre mistenkt ut. Han var jo frommere enn Jesus selv. Ja. Så kjører han rundt på, ut på langt på Nordnes gjennom det der gamle horestrøket med en kvinne i hodet som kommer opp sånn skrittøyd i bil og så han kjører. Det var helt fantastisk. Det skal Jonesen ha tenkt i hvert fall ikke, ja, hvorfor på å si. Nei, men han var jo god mann, og vi må jo bare anerkjenne seg om jeg var enig politisk, så han mente nei, jeg sier ikke dette for at jeg vil, og Jonas nå, ja, jeg var uenig med veldig mye, men han var en god mann og mener han lever fortsatt, mener godt, og for all del jeg har vært i budsjettforhandlinger og folket til han, altså, han er en grei fyr for all del, så jeg sier ikke dette for å være stygg mann, det var bare litt morsom historie. Han var snill, Jonas, eller jeg sikkert, men jeg husker jo han fra vi holdt på med restauranter, vi snakket om det før en gang, skjenkebevilgning, og det var jo han som sier til meg og en gjeng, ja, men gutter, det er jo så mye godt, det er jo så mye godt mineral, man. Dere kan jo bare, dere trenger jo ikke selge alkohol hver dag, det er jo deilig å ta seg en kald solo, eller noe sånt. Jesus. Jesus. Jeg hadde fra meg disse menneskene, altså, jeg hadde disse mennesker, de prøvde å legge krikk som kristen idrettskontakt, det var liksom ikke, jeg beklager, men når jeg begynte å bli gammel nå, så fant jeg ut at det var rusa og pule egentlig var kjempegøy. Ja. Så jeg beklager, disse Jesus-møtene dine med tungetal og hold i hånden og piss og greiene her. Nei, det var ikke det jeg ville pule. Ja. Jeg ville drikke. Så enkelt og greit er det. Ja. Nei, men det er sånn, ja, men altså igjen, skal jeg, nei, altså, som sagt, det var godt forlikt med Jonas Neger, altså, en ting skal han ha, vi visste jo faen meg alltid hvor du hadde han, han var jo veldig tydelig på, altså han var ikke sånn at KrF var sikkert rundt grøten og var sånn påtatt ekkel, sympatisk, han var jo seg selv, han hadde de standpunktene han hadde,
Så for all del, altså, det var mye enkelt å få det litt med andre. Han var jo grei. Ja, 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 var jeg ok, fyr. Det er jo ikke et ondt bein i han, tror jeg. Sånn ser jeg opp. Det er godt og alt sånt for all del, ja da. Men det er, som, det er veldig mange KrF, og det er ikke akkurat, akkurat vonde mennesker. Problemet er når du går inn i politikken, så vil du pålegge oss andre den forferdelige kjedelige livsstilen som vi ikke ønsker. Og da slipper vi. Men dere har vært aktiv i Bergenspolitikken og vært og er og greier. Han, hva er han heter? Han er den som var minister sist. Han Sundmøringen. Han, ikke det Sundmøringen er. Ja. Du mener... Hareide? Hareide, ja. Nei, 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 han er, i han er i Bergen. Han er Sundmøring, men han er fra Bergen. Ulstein. Ulstein, eller Ulstein. Altså. Hvordan har han virkelig en hyggelig fyr? Jeg kjenner han ikke. Jeg har aldri møtt han, men noen kjenner han gjerne. Han er grei, han. Han er grei, han. Han er litt... Han gir godt inntrykk. Ja da. Nei, han er ok, han, altså. Absolutt. Du, folkens... Helt til slutt, faktisk, så skal jeg diskutere det vi alltid alle lurer på. Hva liker folk i de ulike delene av landet når det kommer til puling? Ja, vel. Og først så er det at østlendingen liker glory holes. Det må jeg forklare litt, så de vil bare at de bryr seg ikke om hva som skjer for noe. De bare putter kuken inn, og så kan det være godt å være en dame på 90 eller en sau på andre siden. Jeg er helt rett likelig for det. Har de liksom mer østlendinger, kanskje litt mer sånn der muligheten til å visualisere ting, så liksom, så lenge de kjenner at det skjer noe godt med kuken sin, så liksom ok, jeg bryr meg ikke om det, jeg trenger ikke å se, jeg trenger bare drømmer inn i hodet mitt, og så skjer ting med kuken. Kan det være grunnen? Du er jo for så vidt østlending, du, for det om du har bodd lenge i Bergen, i hvert fall sånn. Kan du forklare det? Nei, jeg kan ikke forklare det, for at jeg alltid har vært halvt vestlending, og jeg har egentlig hatt null fucket interesse for hva som foregår faktisk i med søveknullerne øverste fylke, og ja, egentlig stort sett det meste. Nei, altså er det er veldig forskjellig på Østlandet også, da. Farlig. Altså, det er et langstrakt fylke, da folk kjører mye, så kanskje sånn de ser et lite hull i skogen, og så bare håper på at det skal skje etter alt, da vet jeg. Ja, du vet, du har jo akkurat Oslo og Akershus, ellers så har jo du, sant, du har jo, jeg håper å si nordover, sant, mot bygdene nord for og helt til Finnskogen og Oppland og den veien, sant, og Hedmarken, og så har jo du nærmere der som du er litt kjent, sant, Telemark er jo da mye sånn råner og kjøringer, ja. Ja, ja. Men, vi må gå videre, Lenny, for at nordlendingene, ja. De liker gangbang. Det tror jeg på. Jeg har vært veldig mye i nord. Ikke at jeg har vært med på det, men utifrån måten de... Du har bare hørt om det, Lisa. Du har bare tilfeldigvis hørt om det. Jeg har bare hørt om det. Det er jo... biografien din skal vel hete Hor i Nord, Knudsen. jeg har jo faktisk bodd på Svalbard jeg husker ikke helt. 3-4 år, 3,5 år, tror jeg det. Men jeg kan forstå egentlig, den på en måte. Nordlendinger er veldig sosiale. Kan vi ikke komme opp på en trekant da? Ta litt tre. Etter er ferdig kjerka, så tar vi en liten gangbang, og så nå kommer nabobygda innom, og da kan vi pule, og finnes det sikkert noen som trykker ned på revna? Ja, kan du skjønne, ikke sant? Ja. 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 Men hvordan er vi vestlendinger da? Det er jo litt interessant. Ja, på Kvarmø så er det kun misjonær. Hæ? Hva sa du nå? På Kvarmø så er det vel sikkert bare misjonær. Ja, på Kvarmø. Men der er jo det mer bedehus enn det... Ja. Så det er jo greit. Men, nei, det er derfor den nye boken til Bjørn Tore Olsen heter, etter han hatt runden på Vestlandet, heter fra bedehus til horehus. han skal jo spille en ny film på Svalbard nå, faktisk. Hva? Ja, skal hette Arctic Cock. Det var litt uoriginale titler. Ja, men jeg hørte at det er jo så kaldt der oppe at
Det ble litt korte scener da, for det at til og med hans gigantiske utstyr krymper visst litt i 25 minus. Så de måtte ha sånn varmetelt med et par fløpere som måtte løpe inn, og så måtte løpe han ut i den polare natten og knuller en eller annen milfunn under i den polare natten. Ja, så man inngjelder liksom litt. Ja, det var derfor, han der Nordlandstropeten har skrevet en ny sommerfull vinternatt fra Jeg så rykte om at det var visst så jævlig kaldt at når han skulle sprute så frøs sæden til is før han kom ut av kuken hans, så kom bare sånn frostsky ut av kuken i stedet. Det begynte å snu i stedet for. Ja. Men det kan ha, det er jo ganske spektakulær porno da. Jeg tror det får han, og så har han lagd noe sånt. Ja. Ja, det er fint. Men Trøndelag... Jeg tenker for Wagner-gruppen Dove, og... Ja, er det kanskje sånn svær videoskjerm på russiske grenser, med masse sånne her Monica Milf-porno, med sånne damer bare, kom hit, og så løper alle disse Wagner-soldatene over, så da arresterer de og sender ut USA. Han skal jo lage en filmparodi på Wagner-gruppen også. Vagina-gruppen. Når krigen i Ukraina er ferdig, så skal han lage spred Brun Rubeis som en klassiker oppe. I stedet for å spred din vinger over Europa, så er det spred din skinker over Europa. Det er bra. Men uansett, folkens, dette er en fortreffelig sending. Vi har alltid saker vi ikke får med, og det er alltid saker jeg kan komme og foreslå fast på sending også. Det er bare å sende oss inn på Gutta på gulvet Facebook-gruppen vår, og bare komme alle forslag, absurde forslag dere vil. Vi er alltid på SoundCloud, på Spotify, og på iTunes, og good speaker, anchor, hvor som helst. Og mitt navn er Trond Matten Tveiten, og med meg alltid har mine makkere. Anders Skogen! Og Trond Knutsen! Og vi snakkes neste uke. Ha det da! Ha det bra! Du har lyttet til Gutta på gulvet.